Sharia-loven, som er basert på profeten liv og Koran, tok over den norsk-iranske loven som var basert på menneskerettigheter. Og hva skjedde da? Men en kvinne, jeg som en kvinne, mistet alle rettighetene mine. Jeg mistet rettighet til å gå på jobb, jeg mistet rettighet til å danse, til å synge, til å være sammen med en kjæreste, til å velge min ektefelle, til å... Alle de tingene som før jeg hadde rett, plutselig ble borte, jeg ble intetgjort. Bigami ble normal, steining av kvinne ble normal, kutte hender på grunn av tyveri ble normal. På en måte som akkurat en mørk tid falt over Iran. Alt som vi hadde jobbet i mange år, i kvinnefrigjøring, i grunnloven, alt ble borte. Vi ble intetgjort totalt. Jeg ble forvirret. Hva er min far islam? Er islam? Eller det kommer inn i islam? Men min far har ikke vært teolog. Khomeini var teolog. Alle hans gjenger hadde vært i mange år i forskjellige madares, eller de som er for islam. Og de var ordentlige islamkjennere. Etterpå jeg sa nei, jeg må lese Koran. Jeg begynte å lese Koran en gang, to gang. Etterpå lese hadithene. Og det som jeg fant, absolutt alt som Khomeini hadde gjort, var islam. Det var rene islam, det var ikke noe annet. Når jeg kom til Pakistan første gang i 1993, så var Pakistan et langt friere land enn det er nå i dag, 23 år senere. Jeg kan bare fortelle det at jeg hadde min hovedbase i Islamabad som frilansjournalist og forfatter. Og noe av det første jeg gjorde var å kjøpe meg en herreterrengsykkel og sykle rundt i Islamabad. Det er noe du kan bare drømme om i dag. Pakistan har gått gjennom en ganske voldsom islamisering de siste 20-30 årene. Den islam som har makt, og det er jo den jeg snakker om, altså den islam som har makt, det er den islam som også har fått makt i Norge og Europa. Og når danske politikere er så sjokkert og rystet over TV 2 sine avsløringer med skjult kamera i moskene, så må man heller spørre seg, det sjokkerende det er jo at politikerne er sjokkert. Blant annet intervjuet fedre og sønner som hadde vært med å drepe sine egne kvinner. Og når de da ble spurt gjennom fengselsgittere, så var svaret veldig åpent at nei, men det var vår plikt i henhold til islam. På grunn av det jeg sier, når jeg kom til Norge 88, august 88, og begynte å leve i Norge, jeg holdt, og akkurat, jeg hadde fått luft som noen hadde holdt rundt halsen min, kjevelet mitt, og hadde kommet her, og hadde kunnet puste. Det var pusten av frihet, av å være kvinne, av å eie din kropp, din sjel. Du er et individ, du har de rettighetene. Alle de tingene var fantastiske. Men etter hvert, Norge også ble farget av islam, spesielt fra 1999 og senere 2006 med de Mohammed-karikaturene. Samtidig det som skjedde, til og med folk som stod til IS, denne terrorgruppen, klarer å stå på nett og står i, hva heter, midt på gata i Grønland og reklamerer for IS eller gå med denne ærekulturen, denne islam og denne haram og harar og ren og oren. Det virker på vestlige kvinneliv også. Fordi de menn som har denne bakstående tenkningen, de tror, de kvinner som midt på natten er ute, eller har drukket, eller har en kort skjule, betyr kom og ta meg. Islam, selv om jeg fikk 5 på gymnasiet i religion, jeg forstår i dag ikke hvorfor jeg fikk det, men jeg lærte vel noe om islam. Men jeg kunne veldig lite om islam når jeg dro til Pakistan. Og jeg startet ut sånn, lær meg, fortell, forklar. Sant? Jeg var veldig vennlig innstilt. Nå var det sånn at... min beste venninne, som jeg traff allerede andre dagen i Islamabad, hun er en av de nærmeste livet mitt en dag i dag, hun og barna. Hun var jo det jeg etter lang tid forsto gjorde følgende. Hvis du får deg islam som en godtepose som barna får på lørdagskvelden, så vil det være både sure og søte biter i den posen. Hun plukket ut alt det som var de søte bitene og presenterte for meg. Det var hennes islam. Men hun klarte jo selv
uforskyldt å avsløre en av de sure bitene. Og det var jo det at hun levde i et veldig ulykkelig ekteskap, og ville veldig gjerne skille seg. Ektemannen nekta henne. Og selv om vi dro sammen til Pakistans dyktigste advokat, høyesterettsadvokat Asma Jahangir, og en av verdens fremste menneskerettighetsaktivister, så hjalp ikke det noen ting, for hun hadde ikke skilsmisserett i ekteskapskontrakten, og dermed var hun låst. Mannen hadde alle rettigheter, og hun ingen. Det er jo sånn, og det vet jo Lille også veldig godt, at du har folk som er bare rent spirituelle. Og jeg har ingen problemer med om folk har en spirituell tro, en religion, uansett hvilken. Jeg vet selv nok etter å ha levd snart i 54 år at det kan være tungt å være menneske innimellom, og da kan det være kjekt å ha en krykke å støtte seg på. Det prakker ting på andre, ut i det offentlige rommet og så videre, og inn i lovverk, det er da problemene begynner. Så det, den første perioden til Mohammed, når han fikk såkalt åpenbaringer i 610, da han bodde i Mekka, den var veldig lite problematisk. Han forkynte at folk der måtte vende seg til en ny monoteistisk religion, og bort blant annet fra avgudstyrkeri og så videre. Det var ikke noe vold og så videre, ingenting sånn. Nå er det jo sånn at han var en veldig mislykket forkynner. Altså, jeg har over 16 000 følgere på Facebook på 4 måneder, mens han klarte i løpet av 12 år å samle mellom 50 og 150 tilhengere. Så han var mislykket, og han måtte forlate, som en upopulær mann og forkynner, så måtte han forlate Mekka. Og det var i 622, og merk dere det, det er veldig interessant. Islams tidsregning, den begynner ikke med at et barn ble født i en stall. Det begynner heller ikke i 610, da han skal ha fått disse åpenbaringene første gangen. Den begynner når han har etablert seg i Medina i 622, løfter sverdet, blir en krigsherre, politisk og juridisk leder. Da begynner islam. Sin tidsregning. Jeg hadde i hvert fall sånn. Jeg vet ting med hodet, og jeg kan ha visst i mange år. Men plutselig en dag så får du en sånn erkjennelse gjennom hele kroppen. Å Gud, ja. Og det fikk jeg mens jeg jobbet med manus med denne boka. 622, det var da det begynte. Islams tidsregning begynner da. Og det var den Medina-epoken. Det er den vi sliter med i dag. Jeg er i kamp, den islam er i kamp med jødene. Alle oss vantro, og det inkluderer mekka-muslimene, for mekka-muslimene er ikke bokstavtro, sant? De er bare spirituelle. Og det inkluderer ikke minst kvinnene. Så det er de tre gruppene som Mohammeds maktislam er i kamp med. Det som er spesielt med islam, det er det at islam er også en lovreligion, altså en politisk religion. Og den Medina-islam, den er jo en totalitær ideologi. Det er en totalitær ideologi. Det sier både nasjonale og internasjonale eksperter, så det er ikke noe jeg historien finner på. Altså, den er tyrannisk, den er voldelig, den er ekstremt patriarkalsk, og den er jødehattende. Ja, det mannestør mellom barkobber, som dere ser, vi blir ikke akseptert av muslimene, og vi blir ikke akseptert av etniske nordmenn. Etniske nordmenn, med en gang vi åpner munnen, nei, jo nei, dere, åh, Lili, du har blitt for norsk. Det er etniske nordmenn. Og så samtidig muskene, jeg er kafer. Jeg har gått ut, og jeg har både straff etter islamske loven. Men de kan ikke gi meg det. Men på andre måte, også hver eneste gang jeg er med det som mange vil ha. For eksempel, jeg er med, og i 14 år jeg holder på å kritisere islam, og de klapper for meg, og nei, Lili, og nei, Lili er. Men med en gang, sånn min kommer med fadervideoer, jeg får i løpet av en dag 600 sms'er og hva heter e-poster at dere er muslimer uansett. Fordi dere, sånn min sier, jeg vet ikke islam, jeg er moren min er kristendom, er, heter, dopt, og jeg har ikke noe forhold til det, men uansett vi blir stemplet som muslim. I det siste spesielt veldig tydelig som en sterk talsperson for det budskapet om farene i islam og farene som Europa står overfor med utbredelsen av islam og da særlig denne Medina med islam som du snakker om. Og selv har jeg hørt også veldig mange negative karakteristikker av deg. Du har blitt kalt, og jeg har snakket med folk også i forbindelse med at vi skulle ha dette seminaret, snakket med folk som sier ting som at du er en alarmist, du er ekstremist, og til og med rasist, og du er en som sprer hat. Det kan jo ikke være enkelt
å være i en offentlig debatt og så få sånne karakteristikker mot seg. Hvordan forholder du deg egentlig til dette? Ja, men jeg har jo blitt herda i 20 år, så jeg registrerer jo ikke den type etiketter lenger. Jeg fikk jo et norsk kultursjokk etter kultursjokken i Pakistan. Og det var nemlig når jeg kom med boka Mashallah, en reise blant kvinner i Pakistan, i 96. Som er jo et glødende forsvar for pakistansk kvinner, rettigheter til frihet. Altså, jeg har intervjuet bedre stilte middelklassekvinner, først og fremst. Og som klager på mangel på frihet i livene sine, og så videre. Og jeg var jo veldig vant til i Pakistan å diskutere med menneskerettighetsaktivister og feminister. Og de er strenge, altså. Så de tok meg verbalt i ørene imellom og sa at jeg måtte slutte å være naiv. Så jeg var jo vant til sånne type debatter. Og så kommer jeg og så gir ut en bok med masse kjærlighet for pakistanske kvinner. Og så ble det et sånt helvete, et forferdelig debattklima. Når det gjelder hvem som har lov til å stemple andre med ulike etiketter. Som sagt, jeg er blitt herda gjennom 20 år, så jeg bare registrerer det i øyekroken når det står på trykk. Jaha. Og så bare går jeg videre gjennom alt. Er det en snill islam der ute et sted som vi kan finne frem til? Det er veldig vanskelig å finne det, for denne snille islamen er akkurat den som Hege sier, denne som man tror, det som en tro, men selve islam har blitt som en lovverk, en system som skal styre vårt liv fra morgen, fra dobesøken, til sexen, til arven, til alt mulig islam gjennom Koran, for vi må tilbake til den og sier at Koran har 114 kapitel, eller sure på arabisk, har 6236 vers, 250 vers er lovgivningsvers som skal regulere det sosiale og økonomiske liv og strafferett. Og 531 vers som direkte oppfordrer til drap. Resultat, vi kan si, det er ikke bare selve Koran. Og Koran har en stilling i islam som akkurat Jesus har for kristendom. Du må ha tro helt på Koran. Du kan ikke tvile på Koran. Og de sier at kopien av Koran, eller originalen av Koran, eller bokenes mor, er i himmelen hos Gud. Og det som mange sier, nei, det er ikke islam. Det er islam, absolutt. Det er ikke noe misbruk av islam. Det er selve islam som oppfordrer til drap, til barnebrud, til mange ting. Først, Koran er diskriminerende. For eksempel, kapitel 16, eller sure 16, vers 93 og 95, og i kapitel 17, vers 97 og 99, og mange andre vers, sier fra først, hva sier Gud til oss? Gud velger sine folk som han vil, og veileder dem til paradis eller helvete. Hvorfor Gud, som har så sterke makt, ikke alle oss går til paradis, velger sine folk? Den er første diskriminering. Etterpå i andre kapittel 33, vers 50 og 51, aksepterer slaveri. Islam, denne snille, gode, ikke islam, aksepterer slaveri. Ja. Og det som, for eksempel, selve Mohammed hadde sex med slave, hadde slavehandler, konkubiner, de kater, og så samtidig de ga gave til sine soldater, slavinne. Og etterpå de sier den som IS gjør, Daesh gjør, nei, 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 det er ikke islam, det er løgn. Men har vi til skilsmisse, kap 2, vers 228-229. Kvinne er eiendommen til mannen, som du skriver her. Det er deres åker. Går og forsyner dere hvordan de vil. Mannen er kvinne overhodet. Mannen kan slå kona hvis kona
at lider ikke mannen først snakke etterpå, ikke sex etterpå, slå henne. Eksempel, den minste ting sier kirke om, for eksempel, ikke ansette en press som er lesbisk og homofil, men en gang politikerne reagerer. Men i moskéen aldri stille spørsmål til moskéen at det er også som å akseptere homofili. Det største sosialforskningsinstituttet i Vesteuropa ligger i Berlin, og de har gjennomført en undersøkelse i 6 europeiske land. Sverige, Nederland, Belgia, Tyskland, Østerrike, Frankrike. 9000 respondenter. Det er en stor undersøkelse. Og de skulle da kartlegge hvor mange prosent muslimer og hvor mange prosent kristne som kunne karakteriseres som fundamentalister. Og da kom de fram til at 4% av de kristne kunne gå i den kategorien fundamentalist. Blant muslimene så var det 44%.